Jeg heter Alexander Jeppesen og stiller i AF pluss 1,75. Jeg trener fordi det deilig å trene. Det gir meg ro i sjela og ja, litt for konkurranse. Hovedmålet for det her å komme i best mulig form da. Så, og da gjøre det bedre senere. Jeg har trent aktivt i ja, 9 år, aktiv trening. Så de siste 3 årene som jeg har trent for det her da. Noen lidenskapelig for å kunne stille. Det har tidligere vært litt sånn periodevis, litt sånn av- og på-trening, jo. Men nå siste året så har det blitt lidenskap. Og det jobb, hjem, spise, trene. Så det det går i. Det endelige målet vel å kunne hevde seg i konkurransen da. Komme på pallen. Det hadde vært moro.